Da har vi kommet dit i strikketøyet at jeg vil vise dere hvordan dere kan lage en vinge på kyllingene. Og disse her er våryre kyllingene. Og det kan dere selvfølgelig bare brodere på etterpå. Så som disse her tuttene her som jeg har strikket inn på min måte her. Og noen foretrekker det. Og andre synes det er gøy å mikse og trikse litt. Og det her er altså miksing og triksing. Ved å lage et kast på det gule garnet, som vi gjør nå. Skal jeg bare vise hvordan det blir. Hvis du tenker at du strikker den fast der, så vil du se at den vingen der vil peke nedover. Så det kan dere også gjøre, men jeg synes det er finest hvis den peker litt oppover, for da ser det litt mer sånn vårer ut. Så da er det rett og slett å lage et sånt kast som er sånn. Strikke de gule maskene. Så skal jeg bare vise dere. Dette her er altså den runden hvor jeg lager anlegget til en vinge. Eller en halestjert. Jeg vet ikke hva dere synes det ligner mest på. Det er ikke så farlig. Men det gjør at jeg synes det skal være noe der. For ellers så blir det veldig kjedelige kyllinger. Og de skal se vårere ut. Da kan jeg bare vise. Nå har jeg strikket ganske løst. For at jeg har tenkt til å ha litt store votter som jeg tover før jeg broderer mer på dem. Så prøver jeg jeg legger inn en sånn der anker på tråden bak cirka hver tredje maske, og de skal jo ikke ligge over hverandre. Så jeg prøver å passe litt på det. Sånn. Og strikke det. Det er egentlig ikke noe mer enn det. Og så får jeg ikke gjort noe mer før neste runde. Og så ser jeg her da, det er litt sånn avhengig av hvor løst du gjør den, og hvor du har lagt det ankret bak, som man alltid har med seg. Når man strikker lange fargesprang, og her er det fem masker imellom, så det synes jeg er litt langt, rett og slett. Hvis du skal ha noe tråd bak, særlig på votter og ermer. Men da ser vi på neste video hvordan jeg plukker dem opp.